Da vil jeg introdusere dere til en etisk refleksjonsmodell som kan være til hjelp når dere står overfor etiske dilemmaer i praksis. Det er ikke sikkert dere vil komme frem til en løsning ved å bruke denne, men jeg kan hjelpe dere til å på en måte finne frem til å rydde opp i problemet. Og i noen tilfeller også gi gode løsninger og handlingsalternativer. Fordelen med en sånn refleksjonsmodell er at den hjelper dere også til å systematisere og rydde litt i tankene. For etiske problemstillinger kan ofte være ganske komplekse. Og denne modellen kan du for eksempel bruke hvis dere står overfor et problem hvor dere er usikre eller er i tvil om det er riktig å fortsette behandling hos en døende pasient. Et typisk etisk problem som man kan drøfte ved denne modellen er: bør vi avslutte PEG-sondebehandling for eksempel hos en pasient? Eller spørsmål knyttet til autonomi og tvang. Er det riktig, eller bør vi utøve eller gi pasienten medisinene mot pasientens vilje? Det første vi gjør når vi tar for oss denne refleksjonsmodellen, er at vi prøver å stille et etisk spørsmål. Hva er det vi er i tvil om? Hva er det vi lurer på? Og da kan det være lurt å formulere det spørsmålet som et bør-spørsmål. Altså bruke ordet bør. For da får du fram det normative i det. Og får fram det etiske. Når man da har klart å formulere et etisk spørsmål, så går vi videre til fakta i saken. Og det vi gjør da er å rett og slett bare kartlegge pasientens situasjon. Hva vet de om den aktuelle situasjonen? Hva er diagnosen til pasienten? Hvilke prognoser er det for den og den behandlingen? Hvilke grunnleggende behov er det som er berørt i denne situasjonen? Og så lister man opp. Så her bruker man faktakunnskaper. Og man bruker de faglige kunnskapene sine som sykepleier. Og her blir det enda synlig hvor viktig det er å ha med seg faget inn i etikken og i etisk refleksjon. Det siste man kartlegger er hvem som er berørte parter. Altså hvem er det som blir påvirket eller berørt i denne situasjonen? Det er jo pasienten. Ofte er det også pårørende inne i bildet. Hvordan er de berørt av saken? Og hvordan er dere som ansatte berørt av saken? Og da spør man ikke bare hvem som er berørt, men også hvordan de ulike partene er berørt i saken. Og hvilke meninger, hvilke synspunkter de ulike berørte partene har. For eksempel hvilke syn pårørende har på saken. Og det som er bra med dette tredje punktet her med berørte parter, er at der blir man på en måte tvunget til å se saken eller problemet fra ulike perspektiver. Og man blir tvunget til å lytte til hverandre. Det fjerde punktet, det er her etikken kommer inn. For her skal vi sette ord på hvilke verdier eller etiske prinsipper som er aktuelle i situasjonen man tar opp. For eksempel hvis det er snakk om begrensning av livsforlengende behandling. Hvilke verdier er det da som er aktuelle? Her kan det for eksempel være verdier som omsorg. Det kan være verdier som trygghet, at pasienten skal føle seg trygg. Det kan være etiske prinsipper som altså ikke skadeprinsippet, at vi skal ikke påføre pasienten unødvendig lidelse. Velgjørenhetsprinsippet, ved at vi er opptatt av å gjøre mest mulig vel hos pasienten. Så vil autonomiprinsippet også veldig ofte være aktuelt i slike saker, for hva er det pasienten vil selv? Det må vi også alltid spørre om. Og når vi har gått gjennom de etiske prinsippene og kartlagt hvilke verdier og prinsipper som er aktuelle i saken, og satt ord på det, for det er også viktig å konkretisere da disse verdiene og prinsippene, sånn at de ikke bare blir hengende som litt sånn luftige prinsipper og verdier, men at vi setter helt konkret ord på hva dette handler om i denne saken. Så går vi videre til hva lovverket sier, for vi må også forholde oss til lovverket. For eksempel i forhold til pasientens autonomi. Hva sier lovverket der? Og dra inn dette med hva lovverket sier om at vi har en plikt til å yte en forsvarlig omsorgsfull hjelp. Hva vil det si i denne situasjonen å gi en forsvarlig omsorgsfull hjelp? Og som sykepleiere så har vi også noen egne yrkesetiske retningslinjer å ta med. Hva sier yrkesetiske retningslinjer som kan være relevant i den aktuelle saken?
Og til slutt så kan vi gå løs på handlingsalternativer. Og det som litt fint med denne modellen her at vi blir på en måte tvunget til å vente med å tenke løsninger. Vi må ikke følge disse punktene helt sånn slavisk, men vi må være til å prøve å unngå å hoppe rett på løsninger. Og som helsepersonell så har vi ofte lett for å gjøre det, og foreslå løsninger før vi egentlig har kartlagt ting godt nok. Men når vi har gått gjennom alle disse andre punktene, så kan vi begynne å komme frem med handlingsalternativer. Og da er det også viktig å få frem hvilke verdier som ivaretas ved de ulike handlingsalternativene. Så da lister man opp flere handlingsalternativer, mulige handlingsalternativer, og så drøfter man de opp mot hverandre til man kommer frem til hva man tenker er den beste løsningen eller de beste handlingsalternativene.